Lucy can't get away from this stranger. He's big, he's frightening, he can be rude and nasty, and perhaps dangerous. Pretend for a moment that he looks like this man. Det ikke bare RFI at den kan bruke det flere sammenhenger. Fylle dagen med å føle slik skamfølelse I hop med andre kommunestyremedlemmer. Naken, naken, naken. Hva egentlig din rolle overfor denne jenta? Ikke bare smågriper, men meg som lygner.